Hei, da har jeg lyst til å dele noen tanker om ekteskap og forhold mellom menigheten og Jesus. Da vil jeg begynne med å lese fra Kolosserbrevet 3:12. Derfor må dere som Guds utvalgte, hellige og elskede, ikle dere inderlig barmhjertighet, godhet, ydmykhet, mildhet og tålmodighet. Så dere bærer over med hverandre og tilgir hverandre hvis en skulle ha noe å bebreide den andre for. Slik Kristus tilga dere, skal også dere tilgi. Men fremfor alt dette ikler dere kjærligheten, som er fullkommenhetens bånd. Når vi snakker om forhold mellom mann og kone, så må jo dette være det djupeste og viktigste i forholdet. At vi som kristne blir et bilde av Jesus, der vi ikler oss kjærligheten. Og at vi stadig ber om en større nåde til å få større kjærlighet til hverandre. Og i den kjærligheten så må vi ha ydmykhet overfor hverandre, en mildhet og en tålmodighet. For da er kjærlighetens vesen. Det egentlige kapitlet jeg har lyst til å ta fram er i Efeserne, og der står det om ekteskapet, Kristus og menigheten. Og i dag så er kanskje dette kapitlet ikke så verdsatt. De kan godt bruke det i forbindelse med beskrivelsen av Kristus og menigheten, men en ønsker kanskje ikke å ha bruker disse ordene om ekteskap i dag, noe som egentlig burde være helt feil. Fordi Guds ord gir svar på og hjelp til ekteskapet og veiledning. Selv i dag, selv om de bruker andre ord. Og derfor må du studere dette ordet og ta det til deg og forstå det. Fordi i dagens samfunn så prøver en å gjøre mann og kvinne mer og mer like. Både med egenskaper og med måten vi er. Og det en forventer av oss. Og derfor er jeg redd for at en kan gå inn en felle og at en går utenom Guds ord. Guds ord vil undervise oss i en annen vei. En vei som handler om ydmykhet overfor hverandre. Og en kjærlighet som gir oss villige til å ofre litt for hverandre. Jeg kan begynne med det siste verset i Efeserbrevet 5. Men hver enkelt av dere skal elske sin egen kone som seg selv, og kona skal se til at hun har ærefrykt for sin ektemann. Det første verset i dette som ekteskapet, så står det: «Dere koner, vær underordnet deres egne menn som under Herren.» Og så i det 25. verset: «Dere ektemenn, elsk deres koner, slik Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den.» Og her får vi jo dette bildet om at kvinnen skal underordne seg, og mennene skal er den overordnet, eller skal være hodet for kvinner. Men jeg må jo virkelig se på hva som står her. Her står det jo: «Dere ekte menn, elsk deres koner slik som Kristus elsket menigheten.»
ser vi i menigheten, så vet vi jo, og vi stoler jo på det som Guds ord sier til oss. Menigheten, når vi i menigheten, så lever vi jo fra en av dette at Jesus elsker oss. For det er det viktigste ordet som nesten skrev i Guds ord, er at ja, Jesus elsker oss, og derfor er han villig til å dø for oss på korset. Gud elsker oss, og derfor var han villig til å ofre Jesus på korset. Så når menns oppgave i ekteskapet er å elske konene sine, så er det med store bokstaver å elske. En liten hemmelighet, eller en annen måte å se på det, som jeg hørte i en bibeltime på YouTube, der sier han at dette er litt en tegn på hvordan mennesket er. Det er litt sånn, det er vel en kjent sak at vi mennesker, altså vi menn og kvinner, oppfatter ofte ord og handlinger på forskjellige måter. Jeg må jo si for min egen del at jeg erfarer jo da at når kona mi skal vise kjærlighet til meg, så blir ord underordnet, mens handlinger blir sterkere for meg. Mens ofte så hører vi jo at kvinner, de roper på at menn nå skal si at de skal elske seg. Så der blir ofte ordet veldig viktige for å bekrefte handlingene. Mens menn kanskje ofte kan tenke sånn at ordet er underordnet, mens handlinger viser mer. Og dette kan du liksom se i disse versene her. Når Gud sier at vi skal elske konene våre, så er det på en måte skrevet på den måten at vi må vise og si det. Det er kjærlighetens språk som skal brukes overfor konene. Mens når det står dere kone være underordnet deres egne menn som under Herren, eller som det står i det 33. verset, og kona skal se til at hun har ærefrykt for sin ektemann, så betyr jo ikke da at kona ikke skal elske mannen sin. Men når du viser ærefrykt og underordner deg mannen, så viser du kjærlighet i handlinga. På samme måte som vi som kristne skal vise oss underordnet Jesus i menigheten, så skal vi vise det i handlinger. For det er en vesentlig forskjell på hvordan Jesus har myndighet i sine ord, og hvordan vi som mennesker har myndighet i våre ord. Når Jesus sier at han elsker oss, så er det en sannhet uten tvil. Det er ikke noe som kan slå løs de ordene der. Det er bokstavene i den å elske oss. Det står fast som fjell, sant? Men når menigheten sier at de elsker Jesus, eller vi som kristne sier at vi elsker Jesus, så det er lett å bruke ord uten at handlingene kommer ved. Vi mennesker er under synden, vi er under kjødets, altså vi er født i synd, vi bærer synd med oss. Så når et menneske sier at han elsker, så er ordet på en måte litt verdiløse hvis ikke handlingene kommer ved. Altså at vi viser kjærlighet med handlinger. Så når den kristne skal underordne seg Gud,
underordner seg Jesus, eller menigheten skal underordne seg Jesus, så er det en kjærlighetens handling i gjerning. Når kvinner skal vise sin kjærlighet til menn, så sier Guds ord at en skal underordne seg sin menn, i samme bilde som at vi underordner oss Jesus. Det betyr ikke at vi som menn skal regjere over kvinner. Vi skal i alle saker vise respekt mot hverandre. Vi skal i ting der vi skal avgjøre noe, så må vi diskutere ting. Vi må bli enige. Men Guds ord sier at hvis en sak må avgjøres, så er mannen kvinnens hode. Det betyr at han da må ta en avgjørelse. Da skal kvinner respektere dette. Men så sant det går annet å komme til enighet, så skal du vente til du kan klare det. Jeg kan huske første gangen jeg kjente at jeg fant ut at kone mi skulle bli min kone. Eller da jeg tenkte at yes, dette er den jeg skal gifte meg med. Og da, den første tanken jeg hadde da, var at wow, denne dama her, hun respekterte meg. Hun respekterte meningene mine. Hun viste kjærlighet mot meg. Slik som jeg hadde ikke opplevd før av noen andre. Sånn at kjærlighetens språk mellom mann og kvinne er av ulik natur. Nå er det mannfolk er ulike av natur, og damer er ulike av natur, men jeg tror Guds ord taler i sannhet når det måtte definere kvinner og menn litt ulikt. Slik som Gud har gitt oss ulike egenskaper, så har han også gitt oss ulike naturer. Sånn at vi er på en måte skapt sånn, og vi er, og det er slik Gud ønsker at det skal være. Fordi hvis du ser på forholdet mellom mann og kone, mellom Jesus og menigheten, eller Jesus og den kristne, så har det vært slik fra begynnelsen av skapelsen. Slik er det også og mellom Gud, Fader og Guds Sønn. Jesus viste for eksempel på jorda hele tiden en underordnet stilling til Jesus, nei til Gud. Han ber alltid til Faderen. Han søker alltid Faderens vilje. Men dette er fordi at det er kjærlighetens språk. Kjærlighetens språk underordner seg den en elsker. En er villig til å gjøre offer. Nå kommer den ferdige mann, så må jeg ta en liten pause. Den ferdige turen tok litt tid, kan du si. Men da var vi tilbake oss igjen. Vi snakket om at Faderen og Sønnen er ett. Og at det er kjærlighetens språk som gjør at Jesus fremstiller seg som underdanige. Men både Faderen er Gud og Jesus er Gud. Og jeg vet at de var en fullkommen enhet. Og ekteskapet skal egentlig være en avbildning på denne enheten også. Liksom menigheten en avbildning av denne enheten som mellom Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd. Det står i Johannes evangelium 17, vers 11. Nå er jeg ikke lenger i verden, men disse er i verden, og jeg kommer til deg, Hellige Far. Bevar dem i ditt navn, dem som du har gitt meg, så de kan være ett, slik som vi er ett.
Når vi skal prøve å bygge et godt ekteskap, så må man alltid se på menigheten og Jesus og forholdet mot din forhold innen din treenige Gud. Det må være liksom målesnoret vårt. Den bør gi oss inspirasjon og hjelpe oss til å studere hva vi gjør i ekteskapet. Har vi den rette form for kjærlighetens språk til vår kone? Har kona den rette måten å behandle mannen på? Og da er det egentlig der vi kan jobbe med oss selv for å få et bedre ekteskap. Så at vi kan få en større kjærlighet imellom oss. En større enhet. Og slikt. For syndene våre, som vi gjør innad i ekteskapet mot hverandre, vil alltid komme og prøve å rive opp det hellige ekteskapet som Gud har gitt oss. Når vi står fremfor Gud i kirken og lover troskap inn til enden, så er det på alvor. Det er Gud setter oss sammen som ett kjød, sånn som det står i Bibelen. Og det er ondskap i Guds øye når menneskene skiller seg. Det er ondskap. Det er veldig lett for at vi ser på den andre parten sine svakheter og slikt, men Bibelen lærer oss egentlig også å se først på selv. At vi lar Guds ord få vise oss hva vi skal gjøre først. Og så må den hellige ånd få lov til å hjelpe oss i ekteskapet og la kjærligheten få vokse på en sunn og god måte. Til slutt så ønsker jeg også å lese Efeserne 5:22-33 i sin helhet. Dere koner, vær underordnet deres egne menn som under Herren. For mannen er kvinnens hode, slik Kristus er menighetens hode. Han er frelser for kroppen. Slik menigheten underordner seg Kristus, slik skal derfor konene underordne seg sine egne menn i alle ting. Dere ekte menn, elsk deres koner. Slik som Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den, for at han skulle hellige det, i det han renset den ved vannbad i jordet. For at han kunne føre den fram for seg selv som en herlig menighet uten flekk eller rynke eller noe slikt, men at den skulle være hellig og uten feil. På samme måte skylder ektemennene å elske sine egne koner som sin egen kropp. Den som elsker sin kone, elsker seg selv. Ingen har noen gang hatet sin egen kropp, men han gir den mat og har omsorg for den, slik Herren gjør med menigheten. For vi er lemmer på hans legeme, av hans kjøtt og har hans bein. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og være knyttet til sin kone, og de to skal være ett legeme. Dette er et stort mysterium. Jeg taler her om Kristus og menigheten. Men hver enkelt av dere skal elske sin egen kone som seg selv, og kona skal se til at hun har ærefrykt for sin ektemann. Guds ord er alltid virksom og godt hvis den tar imot deg med kjærlighet. Og derfor skal vi legge vind på å åpne hjertene våre i bønn. At ordet får virke i vår hjerte, og at vi elsker det. Og i kjærlighet leser det.
og la det forbli vår livsvisdom. Når vi i ekteskapet skal vandre sammen i mange år, så er det i denne kjærligheten som vi har overfor Gud, vi må også elske hverandre. Kan vi vandre ydmykt på den veien, i kjærlighet med hverandre i ekteskapet, så vil vi få den samme velsignelsen som vi har i kjærligheten og i ekteskapet med Gud. Så vi må ta imot ordet og grunne på det, og la det få virke en levende kraft i oss. For Guds ord, det er ånd og kraft. Når vi tar imot ordet i tro, så er det ikke noe som er uvirksomt, men det gir oss nåde og kraft til å være Guds barn, og til å være etterfølger av Gud i himmelen. En liten bønn til slutt. Takk, Herre Jesus, for at vi kan tro på deg, og vi kan gi våre liv i dine hender. Vi vet at du elsker oss. Du har sagt i ditt ord at du elsker oss. Du ønsker å fri oss ut og gjøre deg. Gjør oss til dine barn. Vi takker for at dine ord er gyldige. For når du sier at du elsker oss, så er det sant og godt. Gi at vi kan elske deg tilbake. Gi at vi kan få din kjærlighet i vår hjerte. At vi elsker deg, Herre Jesus. At vi elsker vår ektemake. Amen.